Hvordan det å være med på denne festen hjemme I Bergen? Det faktisk litt koselig det der med å komme hjem til Bergen, det må jeg si. Kom, kjørte ned her, finne ut at det altså da, dette vet ikke du, for du har ikke sett det. De demonterer DNB I Lars Hilles gata. Nei! Det gjør han og truden med. Det skjer! Det her det skjer, det demonteres når det på. Dere nominert beste underholdningsprogram, og så du, Bård, I tillegg nominert beste mannlige programleder. Hvordan? Hvordan det for deg, Vegard, å ikke være nominert? Det går helt fint. Jeg bærer ingen nag. Jeg har en veldig sterk syke. Så sånne ting biter ikke på meg I det hele tatt. Mange som lurer på hva dere driver med for tiden. Hva kan vi vente oss fra Ylvis I tiden fremover? Ja, det litt det samme som... Bå har jo en del soloprosjekt på gang. En del soloprosjekt. Nei, kone vår lurer på det samme, men vi går på kontoret og vi gjør ting, altså. Hvordan feirer dere her I kveld? Hvordan vi feirer? Ja, altså, vi må jo ha noe å feire først, liksom. Folk sier jo at det en ære å bli nominert. Det du ikke. Det bare en ære å vinne. Sånn det. Men festen vinner dere uansett? Ja, det gjør vi noen. Takk til løver. Litt av noen småbarnsfedre som slår seg løs I kveld. Lykke til! Takk for det!